Maskis TV. Gjerne Holstrøm og Holstrøm og på min venstre side, Nils Maskils. Kom, Holstrøm og Holstrøm. En jævla applaus. Han får applausen hver gang. Jeg tar det til meg. Har ikke like mange lyder som Riz, men jeg tar igjen på skjerm. En av de battlesa som jeg har gledet meg til i dag. Bra ting kan være på gang. På min venstre hånd, i ferd med å bli gryende publikumsfavoritt i Skis TV, vil jeg si. Snikende Fiko inn i spil. Og på min høyre, nybegynner, rookie, kall hva du vil, Jezinando! Du kan lese det selv, bitch! Vi har tatt coin-tossen. Ses begynner. Et minutt. Yeah! Når han vil. Det er cool. Det ser ut som en blakk, hatefull nerd som alltid er skekk. Litt sånn meg om 20 år, bare arbeidsløs og på crack. Det sto error på kalkulatoren når jeg prøvde å regne ut hvor mange dicks du må suge for å selge til en plekk. Hadde med meg båndopptaker når jeg purte mora di, så kan du ha stønne på min track. Det er typen til å møte menn fra datingsider og ta inn på hotell. Hadde det vært ulovlig å være whack, og du faktisk levde av rap, hadde du vært yrkeskriminell. Kompis, er du skizo? For du står jævla entusiastisk og driter ut deg selv. Du kunne ikke ha gjort det stort utenfor gutterommet med kontaktene til Gar Støre. Du lager eller gay slash scat porn med gutter inne. Hull er hull, sier du, mens du grisepuler perfekt i øret. Hørte låter i hår på ryggen, skjønte du var den svetteste karen, men så slo du meg, det er sikkert bare en fetisj du har. Fy faen, du er ekkel, jeg trodde det var zombie-akolypsen når du kom inn her, eller i hvert fall dommedag. Tillegg stinker du helt sinnssykt dritt, ikke ulikt der du kommer fra. Barnehager i Moss er ikke trygge, snuten ser deg luske rundt og bare pedospotta, vi tar den. De legger deg i jern, skyter deg med stønngønn, og du bare, nei, Fiko vil ha barn! Ok, jeg er sulten på den der battle-rap-skitten. Ich habe hunger, men jeg er så gammel at alle jeg battler, dem er unger. Jeg ville heller dratt på Riksen og fått rønka mine lunger. Jeg ville heller dødd en kokainrelatert død som pokerspilleren Stu Unger. Jeg hadde heller joinet evangeliekirken og begynt å tale i tunger. For jeg gir faen! Jeg har ikke noe å tape, enda mindre å vinne. Se på knerten da, han ser jo faen meg ut som en pinne. Nei, du burde aldri gå ut. Nei, bare hold deg inne, for kommer det en frisk bris, så kan jo du lett forsvinne. Og du er fortsatt et foster. Men en gang så var du i magen til mammaen din, og klær og utstyr koster, så dro på sykehuset for en ultralydting. Hun måtte jo finne ut kjønnet på drittungen sin. Så legen, han kjørte på med ultralyd, og stemningen ble klein. Han sa, mamma Nando, i livmora di ser du ut til at det ligger en stein. Nei! Sa mamma Nando, og grein, og noen måneder senere kom du ut. En haug med skinn og bein. Æsj! Barnehageunger er mer redd for deg enn krigsofferet for bomber i Bagdad. Dagen du dever, innfører antipedoforbundet internasjonal flaggdag. Unge jenter skriver lange advarsler om deg på rosa-bloggen sin. Jeg outshiner deg i battle, og jeg er yngre enn de fleste av jentene i pornologgen din. Da skal jeg spare litt på de pedo-jokes her, for jeg pusher en viss grense. Fuck it. Du er så pedo, du er medlem av både FRP og Venstre. Alder er bare et tall. Fengsel er bare et rom. Du sitter i avhør og bare, jeg er ikke pedo, jeg har Benjamin Button-syndrom. Du liker R. Kelly, du. Han er et lille pedo-idol. Du ringte Boys to Men og bare, hei, er dette en servicetelefon? Okay. Nå sparer jeg i hvert fall litt på IP-jokes, jeg skjønner egentlig at nok er nok. Switcher til utseendet ditt. Kan ikke være den eneste som ser en ung Iggy Pop.
Jeg skjønner at det er kjipt å bli purt av en 16-åring. Om det blir for mye, bare si stopp. Det er som en burger foran Rick Ross. Gjett om du blir spist opp. Du claimer mye skills, og jeg har ett tips å gi. Du tror du er så jævla syk? Oppsøk en lege. Du lider av hypokondri. Ikke bare er han liten med en stygg og ekkel kropp, nei, han har det også alt for travelt med å vokse opp. Han flørter med kjemikalier og med magisk sopp, og verst av alt, den stygge lille fitta har en blogg. Så gå til fleskinandomjushit.blogspot.com og les pubertale tanker fra rapprinsens gutterom. Jeg vet ikke om jeg er for gammel eller du er for ung, men jeg kan ikke relatere til noe av det du skriver om. Han twitterer bilder av t-skjorter som han har lagt pent ut på senga si. Sånn, se hva jeg fikk av mamma når vi var på Oslo City. Og han er med i Iron Chef Agency. And them some real cats, og ja, fytti katta. Men hvis det er noe chefs i det crewet, se å gi han der noe mat da. Og du er 16, og du har tattis. Man boy, du er ill. På leggen har han tatt over et skuta til sorte bil. Hei! Men hvor er foreldrene? Jeg lukter at en barnevernssak blir til. Nei, fuck it. For å passe på deg, det skjønner jeg at det er det ingen som vil. Ok. Du har lik rapkarriere som sexliv. Dødt. Sist gang du var borte i fitte, ble du født. Jeg er 16 år gammel, så du er vel egentlig nødt til å vinne, for du rappet når mora mi sang nattasanger opp for meg og lot døra stå på gløtt. Mora di, hun likte deg aldri, så hun kastet deg på dør. Fuck battling, du hadde sikkert gjort det stort i Norges mester i bøg. Jeg har en klar oppfordring. Det hele er ganske enkelt. Slutt å skryte på deg puling av mødre. Din egen er bare ekkelt. Du tror du er noe i det hele tatt? Jeg har allerede glemt hva du heter i. Du tror du er smart? Du er mer nesevis, kan lukte en klar barnerumpe på 400 meter. En jævla boost for deg å battle meg, da vanligvis er du på YouTube-grinden din med to sanger. Og ikke claim noe fucking rematch når du taper det her. Tenk litt logisk, Afiko. Kan ikke dø to ganger. Jeg skjønner at det begynner å bli kjipt for deg nå, så jeg tar og sparer på resten. Når det er sagt, det er ikke vanskelig å se at du er en rævsleiker når du har bremsespor rundt kjeften. Jeg er født i 81, og han i 95. Det er ikke noe problem. Det som er et problem er om jente på hans alder skulle blitt med meg hjem. For i motsetning til hva du sier, så har jeg aldri kjent på det å være pedofil. Men å høvle over han kiden her var faktisk ganske chill. Og ikke snakk om at du får damer. Nei, du får det sikkert ikke til. For faen, mann, du er jo like lekker som en sil. Du minner faen meg litt om han er sangeren Sil. Men du får ikke noe kiss from a rose. Det er vel mer sannsynlig at du ender opp med kols. Og han har purt én dame. Jeg har minst purt fem ganger så mange som det. Hei. Og jeg har også tatt den ene dama han har tatt. Bare at jeg tok av med kne. Jeg splittet den bitcha opp som om hun var av kubbe ved, før jeg fyrte opp i peisen og tok meg en kopp te. Hei. Det her er lavmål. Du er undermål. Jeg putter deg i gryta mi som får i kål. Jeg har baller av stål, huefylt av rim, og er cocky som Northug når jeg går over mål. Barnebattle. Hva skal vi prøve å dømme da? Yo, jeg er Hayuken fra Tone Bricks, pluss en stunt reporter i dag sammen med André Jensen. Så vi, intervjuer rappere og sånn, i tillegg til at jeg er dommer. Jeg lagde et fint system, som dere ser. Fordi jeg har så jævla dårlig hukommelse. Hypocampus funker ikke så bra. Det vil si at her er rapper 1, her er rapper 2, her er poeng 1-3 per kule linje. Var den ganske kul? 1, dritkul, 3, og så videre. Så jeg regnet bare ut, da. Og plusspoeng på publikums reaksjon. Men det kom frem til den første som heter Chesinado. Chesinado. Hei, sånn. Smart 9000, evig poesi. Norsk kompetansesenter for å både være den snilleste, chilleste rapgruppa i landet og å burne toys i battles. Jeg har sett
Cezinando, ikke det? Cezinando, Cezinando mot snikende Fico. Sykt jevn battle. Veldig overraskende hvor ofte er det en 16-17 år gammel kid kommer inn og burner en på min alder. Det er imponerende. Altså burning og burning, det var burning fra begge sider her. Det var veldig jevnt, og snikende Fico fikk meg til å gapskratte. Jeg tror jeg lo så høyt at det kommer til å se dumt ut på tape når det her legges ut. Men Cezinando fikk meg til å le mer, og var on point, var litt jevnere. Så han tok de to første rundene. Siste runden tok snikende Fico, men det var litt for sent. Han skulle vært i den formen på andre runde også, da hadde han vinn i batteren. Det var sykt jevnt. Jeg ville helst hatt overtime, men jeg må gi min stemme til Cezinando. Mad props boy. Yes, Tabasco her, aka Svær T, fra Tom Bricks, du vet det. Unggutten er slitet med navnet hans. Du må bytte navn, hvis jeg skal huske det i hvert fall. Unggutten fra Iron Chef var egentlig jævlig rå, mye selvtillit, og han hadde kule ting. Han hadde mye mer virket som, mye mer punchlines innenfor verset sitt enn det han der snikende Fico egentlig hadde. Men den snikende fyren, han kom snikende, bokstavlig talt, og han, jeg fant ut at overall, så ble det liksom nesten to runder, 1,7 runder til snikende fyren, og han avslutta jævlig sterkt, så jeg må nesten gi det til han. Det er jo sånn at vi måtte avgjøre dette på 2-3 sekunder. Og når det skjedde, så det var sånn du får sånn 1, 2, 3, avgjør. Og da var jeg veldig mellom 1 eller 2, og da ble det snikende. Da vi tilbake fra dømminga, kan man kalle det. Det ble 2-1 til nummer 1, som er Cezinando! Jeg skal kjøpe den plata her. Fuck it. Du er så pedo, du er medlem av både FRP og Venstre. Alder er bare et tall. Fengsel er bare et rom. Du sitter i avhør og bare, jeg er ikke pedo, jeg har Benjamin Button-syndrom.